Min styrke ikke ui munar psyko eller ui min egna persone. Og så vil jeg spyrja ossne, ta øyla sikker, øyla sterkur, øyla fastur. Så det heldig ikke bare til at jeg kjenner okkur andan, altså. Det kan komme og det kan færa. Nei, ta sterkur og fastur og sera avgjørdur og batje ikke fri til heimen. Det ta og void at jeg have sannløygan. Sannløygan. Og ta man sjåvande sterskur inni i sykene og allun og andanon og ja man Guds ord sier man det her. Og tid hava all for kjærst. Og så ta det ikke og i møte i all heimen. Ta det sannløygen i møte liggen. Sannløygen i møte liggen. Og sannløygen vinner alltid. Sannløygen vinner alltid. Det vil si at ta jo pura sikkert til at jeg vet at god løyer ikke. Så ta jeg stande vid det og kunngjere det, så jeg aualmyndelig sterskur, tryggur og alt det. Så det det. Så det ikke langt borster enn så. Det ikke langt borster enn så. For jeg kjøpte denne første King James og les på. Amen.